Når jeg ser meg i speilet, så ser jeg også at jeg har blitt eldre. Men inni meg så er jeg jo 30. Første dag, rett inn på lesesalen, så kjenner jeg igjen den følelsen av første klasse igjen på barneskole. Jeg mener, så kan jeg være voksen nå. Jeg husker når mamma fylte 40, så tenkte jeg at hun var skikkelig gammel. Men så fyller man jo snart 40 selv. 40, det er jo ikke gammelt. Og moren sa, flytt deg for damen. Damen. Altså, jeg skjønner at jeg er en dame, men altså... Jeg føler meg ikke som en dame. Det å gå på date, det kjennes ut akkurat som når jeg var 17. Ikke komme konfekt til meg for det om jeg har blitt gammel. Jeg liker hockeypulver, det har jeg bestandig gjort. Du kommer aldri til å føle at det er på tide å spare til pensjon. P for pensjonssparing. Det er vår jobb å minne deg på det. DNB, bank fra A til Å.